Skal jeg bare bruke litt highlighten på det fra. Men. Ok. Ærlig. Hvor mange ganger har ikke det her skjedd med deg også? Det skjer i hvert fall et par ganger om året, skal vi være helt ærlig. Om det er en øyenskygg, om det er en rouge, et eller annet pudder i sminke som knuser. Og hva gjør vi? Kaster det. Ta vare på det en liten stund i håp om at vi skal bruke det på en eller annen måte. Og til slutt kaster vi det. Det blir i hvert fall ikke brukt, vi må kjøpe oss ny stort sett. Men det finnes faktisk en ganske enkel måte å fikse det på, så det er gode nyheter. Alt du faktisk trenger er alkohol. Ikke alkohol som vodka eller det du drikker, men bare vanlig alkohol som man får kjøpe på apoteket for å rense huden eller sår. Den skal vi bruke sammen med det knuste pudret, sånn at det skal bli en hel form igjen og tørke og bli akkurat som ny. Jo mer knust pudret, jo bedre er det faktisk. Du skal bare knuse det litt til. Du kan bare bruke en skje eller en kniv eller hva det måtte være. Hvis du synes det er vanskelig å få det til oppi beholderen, så kan du også helle det over i en type Ziploc-pose, og så knuse inni her, og så helle tilbake. Det blir litt mye frem og tilbake, synes jeg, så det er lettere å bare gjøre det oppi her. Om man mister litt av produktene ut, gjør ikke så mye, det blir fortsatt masse igjen. Vi får til om vi vil måtte kaste det. Sånn, da har vi fått et fint pulver her, og faktisk så mange kunne vi bare fortsatt ha brukt det som et løspudder. Men så klart, denne beholderen er jo ikke lang til det, så måtte vi helle over i noe annet. Så vi skal prøve å få den tilbake i fast form igjen. Så tar vi bare alkoholen, det finnes ingen målenheter. Rett og slett så må alt av pulveret suge til seg alkoholen for å på en måte bli litt flytende igjen. Så, og så tørker den når alkoholen fordunster. Så ikke for mye, sånn at det tar for lang tid heller. Men rett og slett begynner vi bare å helle opp i litt. For å få det fuktig, og så skal vi begynne å røre det etter hvert. Men cirka en kork, ville mange si. Jeg trekker inn litt igjen, og så begynner jeg å røre, og da ser vi at det blir en måte kremete konsistens. Så jeg rører litt for å få alt det tørre fra kantene. Sørger for at alt kommer med, og at alt blir litt grønne fuktig. Sånn. Nå merker jeg at vi har fått alt flytende, men samtidig som vi jobber utover, så tørker den litt også. Så vi fortsetter med å jobbe med skje eller hva man bruker. Og prøve å plassere produktet tilbake i beholderen, så at den ser så rett og fin ut som mulig. Da vil den se sånn ut, og den ser så holder den jo seg fast, så den sitter jo fast. Men den må jo først tørke før vi bruker den. Så nå skal jeg først tørke bort kantene for å gjøre den penere. Så skal jeg la dette sitte i en liten time, før jeg skal begynne å prøve å rette den ut enda mer. Den har blitt ganske jevn og fin nå, så jeg er ikke sikker man trenger det. Men da får vi også dratt ut litt mer fuktighet, så at den tørker raskere. Bare tørker opp litt, så den blir så fin som mulig. Sånn. Så la den bare stå og tørke i 19 timer. Nå har jeg fått tørke litt, men fortsatt er den ganske fuktig. Så skal jeg bare ta et papir, om serviett eller hva det er, og legge over. Så prøver jeg å flate den litt. Så bare ta noe som er flatt. Gjerne noe som er samme størrelse. Så har jeg en Nivea-boks her. Den er litt mindre. Men så er det fint å bruke bare for å flate den litt. Så at den blir penere, rett og slett. Det er ikke noe man må gjøre, men det er greit. Men du får også ut litt ekstra fuktighet. Den trekker seg inn i papiret. Du må gjerne også dunke litt under. For å få bort eventuelle luftbobler. Så alt faller ned. Sånn. Så vi har fått den enda litt rettere. Og vi har fått bort litt av fuktigheten som nå ligger i papiret. Og da er det bare en til den blir helt tørr. Og det kan gjerne ta noen timer, gjerne over natta. Så vi skal bare la den få ligge åpen igjen nå, til den blir helt tørr. Igjen så er det på en måte mulig å bruke den for å få på en måte highlighten i gang, men den er fuktig, den har litt alkohol i seg. Vi skal prøve å unngå det. Sånn, da har den fått ligge til å tørke i mange, mange timer. Det er kveld, og jeg har fått på meg litt mer kveldsmakeup med makeupet. Det mangler bare litt highlighting, så da har jeg den jo klar her. Og som du ser, tørr og fin og funker som vanlig. Kan se den på fingeren også, der. Og bare å påføre til den vanlige. Kjekt, ikke sant? Så enkelt er det også å fikse sminken du trodde var ødelagt, som du trodde måtte kaste vekk, og fortsatt kunne bruke. Men den er litt mer sensibel enn den var før, så er ikke den vi skal ta med oss i veske og sånne ting med det første.
Disse er finere å ha hjemme, så de får ligge uforstyrret, men de er fortsatt tørre og funker like bra som de gjorde før. Håper dette var et triks du likte, og som du får lyst til å prøve, for det er virkelig så enkelt. Hvis du har andre triks og tips om hvordan man kan fikse ødelagt minke, om det er, jeg vet ikke, lefsen som har falt ut, eller noe annet, så rop gjerne ut i kommentarfeltet nede. Vi elsker å høre triksene deres. Det er så gøy når vi kan dele våre sminketips med hverandre. Tusen, tusen takk for at du tok deg tiden til å se denne videoen. Håper du har en fantastisk fin dag, og håper at jeg ser deg neste video også. Ha det bra!